Takk, takk. Hei, alle sammen. Jeg Bjørn Arild Dahl. Jeg daglig leder i Bråten landskapsentreprenør. Vi en av de ledende landskapsentreprenørene i Norge. Vi har ca. 170 ansatte, omsetter for 350 millioner i år, og har som mål om å være ledende på miljø og klima i bransjen. Dette et av prosjektene vi har gjort, Operastranda, fra undervann til overvann. Vi gjør alle typer anleggsprosjekt, fra infrastruktur i bunn, topparbeider, utomhus, parker, skjøtsel og vedlikehold. Vi har en veldig variert kundebase, store offentlige aktører, private, store og små. Og et prosjekt som vi utrolig stolte av, det Klosterenga Park. Det på en måte visjonsprosjektet vårt, og manifesterer på en måte hele bærekraftsarbeidet vårt, selskapet sine mål, og så videre. Bare se her. Hei, jeg Kai Vegard Røstnes. Jeg avdelingsleder i infrastruktur hos Bråten landskapsentreprenør. Jeg Leif Abrahamsen. Jeg prosjektleder her på Klosterenga for Bråten landskapsentreprenør. Klosterenga Park et miljøprosjekt vi utfører for Oslo kommune med en kontraktsverdi på ca. 95 millioner kroner. Deres tildelingskriterie på 30% miljø har gitt oss muligheten til å utføre hele prosjektet utslippsfritt. Vi har i vår avdeling infrastruktur solgt unna alt av dieselmaskiner og utstyr og erstattet det med fullelektriske løsninger. Vår utfordring når vi gikk inn i dette prosjektet var at det ikke fantes utslippsfri løsninger for alt av det utstyret og teknologien som vi trengte. Så vi har strukket oss langt på å finne alternative løsninger. Vi har til og med bygd om tradisjonelt dieseldrevet utstyr til elektrisk på vårt eget verksted. Vi har også en del leverandører og underentreprenører her på prosjektet, og vi videreførte tildelingskriteriene til dem med miljø som en del. Og vi har lykkes å få alle leveranser og underentrepriser hele elektrisk. Vi fører månedlig klimaregnskap her som vi rapporterer til Oslo kommune, og innen prosjektet ferdig vil vi ha spart ca. 400 tonn CO2 i forhold til om vi hadde hatt en dieseldrevet anleggsplass. Det har vært enorm interesse for prosjektet både nasjonalt og internasjonalt. Vi har hatt masse delegasjoner her, både fra utenlandske regjeringer, kommuner, bransjeorganisasjoner, maskinleverandører. Og vi har også blitt invitert på å holde foredrag på nye messer. Vi var på den store internasjonale elbilmessa. Vi har vært holdt foredrag for bransjeorganisasjoner, for Statens vegvesen. Så det går nesten ikke en uke uten at vi har besøk eller forespørsler om å foredra om prosjektet. Tusen takk. Klosterenga Park, det var et prosjekt som vi tilbydde å gjøre 100% utslippsfritt. Det var ingen krav om det, men vi gjorde det fordi det var 30% miljøvekting i tildelingskriteriene. Vi videreførte byggherres tildelingskriterier til våre underentreprenører og leverandører. Vi så at disse måtte tenke nytt. Men vi fikk faktisk ikke færre tilbud enn vi ville gjort hvis vi hadde stilt vanlige fossilfrie krav videre. Så stille krav, det fungerer veldig bra i denne bransjen, det tror jeg alle vet. Det jo det vi jobber med, å snu oss rundt hver eneste dag. Noen fakta der oppe. For å gjennomføre dette prosjektet måtte vi investere både i maskiner, utstyr, biler. Lastebiler kjøpte vi også inn, men det var så mye som ikke fantes på markedet. Vi måtte egenprodusere. Vi har et eget verksted, mekaniker. Vi måtte produsere vibroplater. Det finnes ikke. Det finnes fortsatt ikke i den størrelsen, ett år etter at vi har produsert det. Vi produserer fortsatt for å klare å gjennomføre flere nullutslippsprosjekt. Vi har bygd solcellekonteinere til å lade utstyr, batterier og så videre. Hvordan får vi det til som selskap? Jo, vi har en tydelig policy for klima- og miljøarbeid. Vi må ha en strukturert tilnærming til klima- og miljømål på samme måte som HMS og økonomiske mål.
For eksempel på kjøretøy, der vi satt et mål for 2-3 år siden om at 60% av bilene våre skulle være nullutslipp innen 2022. Dette klarer vi. Vi har over 100 biler. Samme måler vi CO2-ekvivalent utslipp av bytte ut egne fossile maskiner med nullutslipp. Det viktigste er kanskje likevel at man må tørre å ta risikoen. Vi som har vært gjennom det her, vi ser jo i etterkant, det er ikke så veldig stor risiko. Men det må forankres på alle nivå. Altså man kan ikke ha en bærekraftsjef som kjører sitt opplegg. Noen ildsjeler her og der. Det må være fra styret, gjennom ledergrupper, helt ned til prosjektledernivå. Og prosjektet må også ha den følelsen at det, å nå de miljømålene, det går ikke på bekostning av resultatet eller margin i det enkelte prosjektet. Det er en, som det ble snakket om tidligere, kompetanseheving. Men vi ser jo at marginene er minst like gode som et tilsvarende fossilprosjekt etter en kort innkjøringsperiode. Så lenge miljøkriteriet teller 20-30%. Og hvorfor startet vi med det her? Hvorfor gjør vi det nå? Jeg tror det er åpenbart for alle. Det er et stort konkurransefortrinn å være langt fremme. Det blir en attraktiv arbeidsgiver av det. I tillegg så bedrer det HMS-forholdene for våre ansatte. Det er mye mindre støy fra elmaskiner. Det er ingen klimagassutslipp på anleggsplassene våre. Og så er det veldig motiverende å være ledende, kunne påvirke andre i bransjen til å dra i den retningen vi ønsker, og som alle andre ønsker. Til slutt, hvordan kan vi tilrettelegge for mer nullutslipp i bygg- og anleggsbransjen? Det er fortsatt ingen krav om nullutslipp. Oslo kommune og andre kommuner har dette som krav innen kort tid. Det blir fort den nye normalen, men for å få med hele økosystemet, så må byggherre stille krav i anskaffelsesprosessen. Vi synes det ikke gjøres i tilstrekkelig grad i dag, både blant offentlige og private. Og flere byggherrer må tørre å gå foran. En ting som er garantert er at de siste som går foran, det er de som er taperne. Og det er av erfaring ikke så skummelt å gå foran. Får vi på plass noe av dette her, så er jeg sikker på at hele markedet vil komme etter. Og utslippsfritt, det er, som alle vet, mulig. Takk for meg.